Da skal vi ha opp den virkelig store pengesekken her i Norge, og det er oljefondet, og det er Karine Smith i Nacho. Var det riktig? Kom igjen. Du er da altså det som kalles Chief Corporate Governance Officer i oljefondet. Ja. Det er riktig. Ofte kaller vi det leder for eierskapsavdeling på godt norsk. Ja, det var fint at du sa det selv, for jeg fant ikke det noe sted. Men du skal i hvert fall forklare oss hvordan dere håndterer klimarisiko og identifiserer klimarisiko i oljefondet. Og risikodirektøren din, Dag Huse, han sa jo på E24 tidligere i år, da dere var ute etter å finne to forskere som kunne forske på klimarisiko, at klimarisiko er et av de områdene innen risiko som er minst kjent, og som er minst håndgripelig, men som potensielt har størst risikoelement, og det kan vel mange som driver innen finans være enige i. Så vær så god, vi gleder oss. Takk skal du ha, og god morgen. Dere kjenner jo sikkert oljefondet godt, men bare for å ta en sånn liten recap, så er jo da oljefondet nå, vi er jo blitt ganske store, 8000 milliarder kroner. Vi investerer globalt over 70 land, og vi har investeringer i over 9000 selskaper. Og vi jobber med klima og klimarisiko. Men som politikere vet godt, så skal jo ikke vi være et verktøy i klimapolitikken. Så vi gjør det med fra et økonomisk risikoperspekt. Som vi så fra Martins presentasjon, så kan jo klima påvirke verdien til oljefondet. Skal vi se, blir det sånn? Vi jobber med klima. Risiko på en måte, på samme måte som vi jobber med ansvarlig forvaltning generelt. Ansvarlig forvaltning er helt sentralt i forvaltningen av oljefondet, og det er nedfelt i oljefondets mandat at vi skal drive oljefondet på en forsvarlig, ansvarlig måte. Og så er det litt om hvilke virkemidler har vi. Og de virkemidlene vi har deler vi gjerne i tre, og det er de dere ser her. Det er det vi kaller å sette standarder, utøve eierskap, og så er det hvordan vi investerer. Og litt om de tre forskjellige. Når vi snakker om å sette standarder, så går det litt på disse rammene til de selskapene vi har investert i. Hvordan er det de opererer? Hvordan driver de sin virksomhet? Vi kan prøve å påvirke rammebetingelsene, særlig innenfor det som vi som kalles bærekraft, inkludert klima. Og så kan vi sette våre egne forventninger til selskapene, og det gjør vi på mange områder. Mange områder innen miljø og sosiale forhold. Vi har forventningsdokumenter på menneskerettigheter, vi har på barns rettigheter, vi har på vannforvaltning, vi har på antikorrupsjon, skatt og åpenhet, bærekraftig bruk av havet, men så har vi også forventninger på klima og klimarisiko. Så når vi har investert i disse selskapene, skal vi også utøve vårt eierskap på en forsvarlig måte. Dette eierskapet vi har, ca. 1,5% i 9000 selskaper. Det kan vi gjøre på flere måter, men de mest sentrale er da at vi kan gjøre det gjennom stemmegivning og gjennom dialog. Og for å si sånn, det gjør vi aktivt. I år har vi stemt på over 100000 resolusjoner på generalforsamlinger over hele verden. Og vi har hatt godt over 3000 selskapsmøter, og mange av de har vi snakket om klima. Og så har vi dette vi kaller da å investere bærekraftig, og det betyr at vi investerer mer i noen selskaper og mindre i andre. Vi har arbeidet med klima over mange år, lenge før jeg kom til oljefondet. Vi startet så vidt med det allerede i 2006, Da begynte klima å påvirke noe av stemmegivningen vår. Og så har det vært en lang reise hvor arbeidet har blitt forbedret og intensifisert over alle disse årene. Og så det vi sier at det er fortsatt en reise. Vi kommer sikkert til å gjøre mer neste år enn det vi gjorde i år. Men det er noen viktige punkter her. Det ene er at vi har fått av vårt forventningsdokument på klima, som gir klar beskjed til styrene i de selskapene vi har investert i, hvordan de ønsker at de skal jobbe med klima. Vi har hatt uttrekk av kullselskapene, og nå i fjor så ga vi vår klare støtte til TCFD, og nå husker dere sikkert alle hva TCFD står for, og så slipper jeg å huske det, for jeg går alltid surre litt, men så jobber vi også nå med en pilot om hvordan finansnæringen kan rapportere
under TCFD. Gjør det mer konkret. Det gjør vi i samarbeid med UNEP, som er FNs miljøorganisasjon. Ok, her ser dere forventningsdokumentet vårt på klima. Vi kaller det da Climate Change Strategy. Vi utgir ikke disse på norsk. Vi investerer jo ikke i Norge, men i resten av verden. Men det vi sier er at i oljefondet så vil vi være en forutsigbar, prinsipiell, god eier. Og det betyr at vi ønsker å være helt åpne og klare i de forventningene vi setter til de selskapene vi har investert i. Og det gjør vi da gjennom disse forventningsdokumentene. Og de er stille til selskapene styrer. Så vi gjør styrene ansvarlig. Vi sier, hallo styrer, dere er våre representanter inn i selskapet, og vi stiller dere til ansvar på flere områder, blant annet når det gjelder klimarisiko. Og vi har lagt opp vårt dokument etter rammeverket til TCFD. Men som vi pleier å si, TCFD la det egentlig opp etter vårt forventningsdokument, for vi hadde i stort sett det samme rammeverket med at vi forventer at klimarisiko skal være forankret i overordnet styringen av selskapet, i strategi, risiko, og ikke minst at selskapene skal rapportere på metrics og targets. Måltall kaller vi vel det. Og her ser dere da ikke sant, de fire kategoriene som jeg har hørt mye om allerede fra Martin. Det vi da gjør, det er at vi måler hvordan vi mener selskapene oppfyller dette. Nå har vi jo investert i 9000 selskaper, så vi måler ikke alle 9000, men vi plukker et utvalg av selskaper, de største selskapene og de selskapene vi mener er særlig utsatt for klimarisiko, og så måler vi det innenfor disse fire kategoriene. Men målingen skjer da gjennom det selskapene rapporterer offentlig i forhold til klimarisiko. Og her altså ser vi resultatet av denne målingen, dette er fra 2017-tall. Og så fordeler vi det på forskjellige sektorer. Og dette gir oss et ganske sånn godt bilde av hvordan selskapene gjør det. Og Ida, du sa jo at du er ikke bekymret for hvordan selskapene håndterer risiko, eller klimarisiko i selskapenes styre, at de tar det alvorlig, og det kan godt være det er riktig her i Norge. Men hvis du ser resten av verden, da, så er det jo grunn til å være ganske bekymret. For vi sier at hvis du ser totalt sett, så er det bare 3% av de selskapene, de 1700 vi har målt riktig nok, men det er da gjerne de største selskapene, de selskapene som er mest utsatt for klimarisiko. Bare 3% har det vi kaller en et sterkt resultat. Det vil si at gjennom deres rapportering så mener vi at de forholder seg på en god måte til klimarisiko. Og så ser vi hele den lyseblå boksen, det er 56%. Det er weak. Det betyr at det er veldig lite informasjon vi får. Så kan du si kanskje selskapet gjør en masse bra ting på klimarisiko, de bare rapporterer ikke om det, så vi ikke liksom finner ut av det. Men det er nok ganske lite sannsynlig. Hvis et selskap først er god på å håndtere klimarisiko, så er de nok antagelig også gode på å måle det. Så det er liksom bildet, så det er dette vi må jobbe med, og som vi jobber med stort sett, vil jeg si, hver dag. Så hva gjør vi nå da? Hvordan kan vi liksom forholde oss til dette? Vel, som sagt, vi har da et godt utgangspunkt med de tallene vi har, og så kjenner vi jo selvfølgelig også selskapene veldig godt. Disse største selskapene har vi jo mange møter med, vi har forvaltere som følger dem. Men det vi gjør for eksempel, det er at vi tar de aller dårligste selskapene, og så sender vi brev til dem. Vi sender brev til styreleder og sier, hallo styreleder, dette er alt for dårlig. Vi er en investor i ditt selskap, og vi mener at nå må dere begynne å bli bedre. Så det er et eksempel. Vi sendte nå i fjor 38 slike brev, vi kommer til å sende flere i år. Så har vi møter med selskapene. Og så selvfølgelig så kan det også påvirke hvordan vi utøver vår stemmerett i selskapene.
Som sagt, vi stemmer jo da på over 100 000 resolusjoner, og cirka halvparten av de er relatert til valg av styrer. Og det er jo ikke sikkert da at vi vil støtte en styreleder eller et styre i noen av de selskapene som, ikke, som vi mener ikke håndterer klimarisikoen på en forsvarlig måte. Så tenkte jeg skulle trekke frem en særlig ting her. Det er at vi er veldig åpne i vår stemmegivning. Vi publiserer den stemmen vi avgitt dagen etter avgitt på vår hjemmeside. Men noen ganger da, så publiserer vi på forhånd hvordan vi har tenkt å stemme. Og det gjør vi særlig der vi ønsker å gi et signal, eller kanskje ønsker å få noen flere med oss. Og det gjorde vi, har vi gjort i år på flere områder, men jeg tenkte jeg skulle særlig trekke frem to. Og det går på klimarapportering. Vi hadde noen aksjonærforslag. Det er faktisk kommet flere og flere aksjonærforslag som ber om bedre klimarapportering og bedre klimahåndtering, og kanskje også måltall innenfor dette. Men uansett da, så var det et på Kinder Morgan. Det gikk på bedre klimarapportering mer generelt. Og så et på TransCanada. Nei, nå bytter de de to. TransCanada var klimarapportering generelt. Kinder Morgan var at de også skulle rapportere på metanutslipp. Og det mener vi er veldig viktig, at vi også får metantall. Så da gikk vi ut på forhånd og sa at nå fikk ikke nok ikke aksjonærforslagene mer enn 50% oppslutning, så de ble da ikke sånn sett vedtatt. Men vi liksom tror da at det at vi er tydelig ute og sier hva vi mener, at det gjorde kanskje at det fikk mer oppslutning enn det ellers at det hadde fått, og kanskje at selskapene tar hensyn til det likevel. Så sa jeg i begynnelsen at vi hadde, ikke sant, hvilke virkemidler vi har. Vi har jo da det ene virkemidlet, som er også at vi kan investere mer i noe og mindre i noe annet. Nå er vi jo ikke helt fri da til å gjøre det, for vi har jo en referanseindeks satt av departementet, men likevel det er jo noen frihetsgrader innenfor det. Og vi har jo også egne miljømandater, og som vi har cirka nå 75 milliarder investert i miljømandatene. Så er det sikkert mange som lurer på hvordan gjør disse miljømandatene det avkastningen i forhold til porteføljen ellers. Og det er litt sånn tidlig kanskje å si nå, men i hvert fall de siste 5 årene så har miljømandatene gjort det bedre enn resten av porteføljen, og det er for så vidt interessant. Nå har vi over 200, det er over 200 selskaper vi har investert i miljømandatene. Så er det slik da, altså vi sier alltid vi liker å være eier i selskapene. Vi liker å jobbe med selskapene, prøve å støtte selskapene i omstilling til lavkarbonsamfunnet. Vi ønsker å være en god eier. Men nå er det slik da at noen selskaper har på en måte en sånn forretningsmodell, så vi bare sier den er ikke bærekraftig på lang sikt. Her er det liksom ikke noe særlig å gjøre. Hjelpe selskapet med, for forretningsmodellen er så lite bærekraftig at da har vi sagt at er noen av disse selskapene vi vil selge oss ut. Og det har særlig vært selskaper med veldig høye klimagassutslipp, eller selskaper involvert i avskogning. En del palmeoljeselskaper, for eksempel sojaselskaper. Og som dere ser her, i fjor solgte vi oss ut av 6 selskaper. Tallet i år er ikke publisert enda, men til sammen har vi solgt oss ut i over 200 selskaper. Vi kaller dette risikobasert nedsalg. Det er rett og slett den økonomiske risikoen å være investert i selskaper som ikke har en bærekraftmodell på sikt. Den ser vi er så høy at vi selger oss ut. Ok, yes, det passer fint, for jeg tror dette er, det er i hvert fall neste siste slide. Til slutt har vi våre etiske retningslinjer, som sier at enkelte selskaper skal ikke være med i oljefondets referanseindeks eller portfølje, og det blant annet er jo da kullselskaper ute, enten kulleselskaper, gruveselskaper eller kraftselskaper som er basert på kull. Og til slutt har jeg bare tatt med dette her, det er for å vise at vi ønsker hele tiden å lære mer. Og som dere ser av denne sliden her, så støtter vi forskning som kan vise sammenhenger mellom klimarisiko og finansiell avkastning.
Og i fjor, eller i år, avsluttet vi to veldig gode samarbeidsprosjekter med disse karene dere ser her. Til og med en av de er Nobelprisvinner i økonomi, som forsker, dette er liksom om grensesprengende, kanskje ikke det riktige ordet, men det er veldig avansert forskning i hvert fall på sammenhengen mellom klimarisiko og finansiell risiko. Og det er litt av det vi prøver hele tiden å lære. Vi prøver å bli bedre, og det vi også sier at vi ønsker å ha god dialog med sivilsamfunnet, med alle som ønsker å ha dialog med oss for å forbedre hvordan vi jobber med dette her. Så det er supert å være her og være en del av dialogen. Og så vil vi fortsette vårt arbeid så godt vi kan. Bare et spørsmål før du går ned. Er det sånn at dere også støtter forskning på dette i Norge? Altså, det er ikke det at vi absolutt ikke skal støtte forskning i Norge, men nå er jo vi et fond som investerer i hele verden utenom Norge. Og så har det vært slik at den forskning vi har støttet har skjedd utenfor Norge, men det er ikke noe som tilsier at vi ikke kan støtte forskning i Norge. Så da kan man komme med gode forslag hvis man har. Tusen takk skal du ha.